Hei, det er Liv. Nå skal jeg ta og så skyte fortere opp der. Se. Dessverre ikke zoome inn. Jeg skal prøve å få det så fort som mulig opp, så at vi ser hele fjellet. Må bruke telekinese-evne. Så nå starter jeg. Og så løfter jeg skyen. Så ser dere at det går mer og mer opp. Her bruker jeg. Det kalles for telekinese-evne. Men der kan alle se at det gikk opp i løpet av 3 minutter. Så steg det fra nesten ingenting og til det som er nå. Og ta enda mer.
jeg tar igjen det. Så, jeg er trøtt nå. Men der ser dere. Okay. Der så dere bruk av telekinese-evne. Hvor fort det kan gå. Jeg skal legge ut flere klipp så får dere se. Greit. Ha en fin dag. Legg det på den siden nå så får dere se dere.